faktisk en Instagram-stjerne. Wow, så kult! Ikke sant? Shit. Ikke sant, du litt kjendis på Instagram? Hei! Går det bra? God morgen! Skulle du ikke kalle meg snø da? Er det sånn man sier det? Ja, god morgen! Bra! Får jeg en kram? Får jeg en kram? Får jeg en kram? Ja! Skal vi ta et bilde? Skal vi ta et kort?